Ja, hei igjen. Jeg har tatt opp en link til ulike koblinger innenfor elektronikken i emnet elektronikk og datamaskin. Jeg liker å bruke denne her linken, for da kan vi vise veldig mange apper for ulike koblinger vi bruker. Jeg har brukt den tidligere, grunnleggende elektro har jeg også brukt litt av dette her. Nå kommer vi jo inn på meget mange ulike koblinger. Og i elektronikken skal vi ha fem hovedmål. Det er frekvensgang, power amplifier, feedback og power supply og trefase kobling. Nå har jeg tenkt å gå inn på effektforsterkning, altså power amplifier. Vi har noen grunnkoblinger som vi skal se litt på. Nå skal jeg se om jeg klarer å finne en av dem. Der har vi Push-Pull-Follower. Nå skal jeg ta opp en som heter Improved Push-Pull-Follower. Dette er rett og slett et effekttrinn i et forsterkersystem. Vi ser en NPN-transistor, en PNP-transistor. Vi ser da på grunn av pila inn, PNP, pila ut, det er NPN. Dette her, det er det vi kaller en klasse B-forsterker. Hvordan virker den? Og vi har noe som heter crossover distortion. Det blir ikke synliggjort her og nå, men det kan jeg prøve å få til. Det vi ser her, vi ser vi har 5 volt inn. Når jeg klikker på inngangen på trinnet, så viser den blått her nede. Det betyr inngang, og her er utgang. Da er den blå der nede. Målet her i et sånt sluttrinn er ikke å forsterke opp spenninga. Det ser vi utifra tallene her. Inngang 5 volt, utgang ca. 5 volt. Det er da en forsterkning lik 1. Det vi forsterker opp, det er rett og slett strømmen gjennom den 10 ohms motstanden. Fordi sluttrinn, den har vanligvis koblet til en last, og det er jo en lav ohm i last. Eksempelvis et høytalersystem. Lave impedanser eller resistanser skal drives, og da må vi ha kraftige strømmer for å drive den lasten her. Det vi gjør, det er at vi henter strømmen som vi har behov for fra batteriet eller power supplyen som vi har i et sånt system. Her har du pluss 10 volt, og her har du minus 10 volt. Hvordan fungerer den her? Jo, som sagt, jeg sa at her er en NPN-transistor, pil ut, PNP. Når vi genererer den positive halvperioden, så vil det gå strøm gjennom dioden der og inn på base der. Når du hever spenningen der fra 0 til maks peak der, da vil denne dioden som ligger der, den vil lede kraftigere. Det betyr at det vil gå en mye større strøm gjennom kollektor i midten og gjennom 10 ohms motstanden. Den strømmen, den vil gå ifra pluss 10 volt gjennom transistoren og til jord gjennom den her. Samtidig, når du har positiv halvperiode, da vil denne dioden base i midten sperre, og det går ingenting den veien der. I neste omgang så går du på negativ halvperiode. Dette her blir jo generert fra en eller annen trinn tidligere, eventuelt en generator. Når den går negativ, så forstår vi at den dioden her, når den går negativ på base, så sperrer i midten basedioden. Ingen strøm går gjennom den. Negativ på basen der betyr at spenningen over dioden her er økende, og det betyr at du åpner mer mellom kollektor i midten, og strømmen blir hentet fra minus 10 volt gjennom transistoren, gjennom og over 10 ohms motstand. På den måten så
fungerer dette her? Altså en klasse B-forsterker, en typisk klasse B-forsterker. Hva så med det jeg nett nevnte, crossover distortion? Det er jo et stort problem at det sånt oppstår. Og det er typisk hvis man må bruke to transistorer for hver sin halvperiode, så får du crossover distortion. Vi ser at her har det jo greit å få ta vekk. Grunnen det er disse diodene som ligger der. Nå skal jeg ta dem vekk, ikke? Og så skal vi se hva som skjer. Wire. Hvis jeg starter igjen nå, og så får vi se om hva som skjer. Jo, nå ser jeg at overgangene for den positive til den negative halvperioden på utgangen, den blå som vi ser nå, den har en flatt parti der, midt på. Og det er rett og slett fordi når du starter her i null, med null spenning der, og så går du positiv, så vil det ta en tid før denne her dioden vil begynne å lede strøm. Det har vi jo sett på før, hvordan den diode fungerer. Og når det tar en viss tid, så er jo dette her tidaksen som går den veien. Og dette her er spenningsakse. Så vi forstår at ja, da må det gå en tid da, for at denne her bygger seg opp til 0,6-0,7 volt, og da begynner denne her å lede, og da viser igjen der. Tilsvarende, negativ halvperiode, da vil det, ja, tilsvarende opplegg for base i midterdioden her, og vi får et flatt parti der. Ja, det er sånn systemet her fungerer. Vi kan til hvert ta flere slike koblinger og prøve å forklare det på en grei